det er veldig mye uttale å fly, men da får man orden på alt av hender, smakfølge, ikke minst ansiktet. Begynner bare med sminkesetter som har blitt opplåst for å fjerne all sminken, all resten som man selvfølgelig har et helt rent ansikt å jobbe med, og sminkesetter er bare en veldig enkel måte å gjøre det på. Jeg bruker bare egentlig vanlig fra dagligvarebutikken som er veldig gode her, som gir veldig mye fuktighet etterpå. Så bruker jeg noe som er veldig viktig for meg, som er Hydration Spray D2 fra Jane Eyedale. Sprayer den bare på bomullspads som går over ansiktet. Selvfølgelig vil den ta bort litt av siste resten fra sminken også, men det viktigste er å få fuktigheten fra sprayen, som beskytter også mot den dårlige lufta på flyet. Så bruker jeg en ny favoritt, som er MD Formulations in Daily Peel Pads. De er virkelig gode, men veldig sterke, så man skal være litt forsiktig rundt øynene og rundt munnen. Og også ikke være i sola etterpå, da kan man få pigmentflekker, men huden blir sykt glatt og fin etterpå. Man merker at det skjer noe med en eneste gang, så man ikke alltid får produkter som er veldig, veldig godt med akkurat denne. Så kjører jeg på med en maske fra Declore, Hydrofloral heter den. Veldig, veldig god maske, men ikke minst er den gjennomsiktig, så den er litt lettere å bruke på flyet. Folk stirrer rart på meg uansett, så den ikke blir så synlig. Mye maks fuktighet, så jeg smører den godt inn i hele huden, og veldig tykt lag, så den kan få sitte og godgjøre seg så mange timer jeg vil egentlig. Og virkelig bare gi maks fuktighet til ansiktet, og også ned på halsen mot dekolletasje er viktig. Så bruker jeg bare en øyegelé fra Ren. Så jeg skal bruke samme masken, så jeg skal legge et veldig, veldig, veldig tykt lag rundt under øynene. Så bruker jeg den som behandling, og også gå på et på som vanlig gelé. Men jeg legger den også rundt leppene, rundt munnen, for å gi godt en behandling der. Så lar jeg alt bare sitte og godgjøre seg. Så går jeg litt over på neglene, klipper litt på Q-tips, og får på litt hud og filer de ned for å få de klare enten på lakk, eller for å legge på favorittneglene mine fra Impress. Når maskene får sitte så lenge som jeg vil, så tar jeg det bare bort med litt vann og papir, og så går jeg med serum, dette fra Locketan, som var fantastisk god. Jeg tar bare med meg testere, for det er så lett å få med seg. Og så favoritt fotoskrem fra Demeloka, Skin Smoothing Cream, og da er egentlig behandlingen helt ferdig. Neglene rakk jeg ikke å legge, fordi flyet skulle gå ned, så huden er frisk og fin, og that's it.